egentlig så er det jo ikke så veldig snilt å drive og skyte folk. Men jeg kan forklare deg at dette spillet her heter Far Cry New Dawn. Det er en sånn spillserie, og det er den forrige sesongen, som jeg også har spilt, eller sesong heter kanskje ikke noe spill. Så basically avsluttet det forrige spillet med at det gikk av en svær atombombe. The wrath of God upon the earth. Og dette er jo da noen år etter, sånn som jeg har forstått, noen år etter at den bomba gikk av, så var det en god del folk som overlevde. Og så er det en gruppe som heter The Highwaymen, eller noe sånt, som driver og dreper folk, og er skikkelig sånn der ruthless og disgusting og evil. Det er to tvillingsøstre som liksom er the main bad guys, og de leder da denne, ja, hva skal man kalle det, banden. Jeg tror ikke ekte gamere blir kalt en bande, men jeg kaller det en bande. Så det som skjer nå er at jeg hjelper, holdt på å si, sivilbefolkningen med å drepe disse slemme folka. Plukke litt blomster. Jeg føler meg som hun der bestemor, grandma gamer. Very favorite game of all time is Skyrim. I love all the flowers that you can pick. I love the majestic mountains. Det er veldig fin natur her. Det er koselig å liksom gå litt rundt og bare se på naturen, møte nye folk, snakke litt med dem. Jeg har også en kikkert, som jeg kan bruke til å sjekke om folk er snille med. Han har en sirkel over hodet, så det betyr at han er snill. Jeg skal snakke litt med han. Det er en litt sånn tøff tid for folk det her etter en atombombe. Åja, hun kjenner deg. Hei, hei. Jeg kan gjøre det. I can do that. This is what I live for. Liberating outposts. I love it. Der borte er noen folk også, så jeg kan bare vise deg hvor hyggelige folk er. Hei, hei! The middle years of the collapse, those were the worst. All the canned food gone bad, all the dirt too poison to grow. Oi. Near about everyone I knew who survived the bomb starved to death. Og her driver vi og klager på korona her. Tenk på hvordan de folkene her har det. Hva med deg? Kanskje snakke med han? Hva snakke med deg? The highwaymen eat dogs. Even on my hungriest day, I didn't do that. Det var sånn jeg møtte Timber, hunden min. Timber! Han her. Jeg reddet han fra å bli spist av Highwaymen. Altså, Highwaymen are the worst. Men jeg blir skikkelig glad i den hunden her. Drar på oppdrag sammen. Dreper skurker sammen. Og dyr. Han er ikke snygg. Hello. Det her er noen sivile. Hallo, hvordan går det? Thanks for your help defending prosperity. Null stress, det er jo derfor jeg er her. Takk for bilen. Det er liksom, det er det som er gøy når jeg spiller her. Det er sånn open world. Jeg tror man kaller det open world. Jeg kan dobbeltjekke med lillebror min, han er gamer. Men jeg ville kalt det open world spill, sånn som jeg har skjønt det. Sånn som i GTA. Hvor du kan liksom gå rundt i en by og gjøre som du vil. Stjele biler. Åh, nei, jeg ble påkjørt. Ok, se her. Nå ser vi hvor dårlig jeg egentlig er. Se, så flink Timber er. Han tok hun dama helt alene. Han er så flink. Åh, fuck. Åh, nei, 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 nei. Nå ble det faktisk med Timber, bitch. Han ødler i bilen vår også. Man tenker liksom når man ser på TV sånn... Altså, er det så lett at en bil eksploderer? Men ja. Hvis noe spillet her har vært med noe, så er det ja. At det er... Veldig lett å sprenge en bil. You will not kill that guard. Se så flink han er!